Hei sånn, vi skal se på et case i dag som heter Fitcase for iPad 2. Laget i ekte skinn, fås i helt sort, både foran og bak, og i sort og hvitt, sånn som her. Det den sorte, og her hvitt skinn. Det også hvitt skinn på den foran. Det også en flap for å holde den fast når den står, men også som en lukkemekanisme når du har den igjen. Den har en veldig bred stand, som gjør at den veldig stødig, og står veldig godt, og også som skriveposisjon, så står den veldig bra. Det jeg skal vise dere i dag, som dere ser, så sitter jeg i bilen. Jeg skal da sette den opp som navigasjon, og det som litt artig da, dere ser at den står veldig støtt. Det ikke noe, i og med at kanten her så brei, så fungerer det veldig godt. Og da slipper den å ha noen ekstra greier også i bilen. Det jo kanskje ikke helt anbefalt å ha den i frontruta slik, men det her en såpass bil med såpass mye frontruta at det skulle gå greit, ellers en varebil. Den laget i veldig god kvalitet, og som dere ser så bygger den ikke noe inn på skjermen heller. Den klikker bare fast, og er veldig god. Laget i veldig god kvalitet. Få som sagt i hvitt og i sort, og i helt sort. Så dette her virkelig et kvalitetsprodukt fra Fitcase, så dette løp og kjøp.